Desember er jo familiesammenkomstens tid. Nieser, nevøer, onkler, tanter og alle de andre skal trues sammen til tvangskos. Og her skal vi ikke tøyse og le. Her skal vi ha det koselig. Mamma, får jeg lov? Mamma, får jeg lov? Her får jeg mamma velge nå. Mamma, får jeg lov? Og den kjolen der var skjønn, Molly, hvor har du fått kjøpt den? Det var sånn jeg hadde da vi møttes her i fjor. Ja, jeg bytta inn den gamle og kjøpte meg en Opel servostyrt hjul og med automatisk gir. Jeg syns du er så tynn. Mamma Pelle lugger meg. Er så høy og slem. Mamma, mamma, dra meg fletta. Pelle Pille nese er ikke bra. Så ikke stå og geip, hør hva pappa sa. Og hjelp, mamma, unn. Har satt fingeren sin i brusflaska. Får den ikke ut. Sitter fast, fast, fast. Og til våren skal jeg kjøpe meg en fenomenal båt. Og den blir ikke snau. Den blir nesten som en jobb. Mamma, får jeg lov? Mamma, får jeg lov? Her får jeg mamma være litt gen nå. Mamma, får jeg lov? Jeg er stress på jobben etter min overtid. Jeg jobber med uten at døra er fri. Skal du ha det stundet? Nei, mamma, nei, mamma. Ikke stå og heng deg som en vassen streng, hvis han ikke er blid, er rett i seng. Mamma, Pelle, lugge meg. Er så veldig så slem, mamma. Mamma, dra meg fremme. Ja, til våren skal vi kjøpe oss en fenomenal båt, og den blir ikke slau. Den blir nesten som en jåt. Familiedrama. Alle prater tøv, alle prater tøv, tøv. Mot, det får vitt, men at fingeren er brunt. Man skal få den ikke ut, ikke på, på, på. Ja, det er så hyggelig når familien kan møte sammen med unger og alt. Ja, det er så gøy. Oppe på hytta våre har vi lagt inn bad, frislagt i rosa og med termostat. Hvis Molly er ferdig, kan vi bare gå til bord. Kalvestek og rosen på det. Håper at det smaker. I morgen skal jeg kjøpe meg en fenomenal båt, og det blir ikke snart. Det blir nesten som en jobb. Mamma Pelle lugger meg. Er så meg så slem. Mamma, mamma, han drar meg fredsel. Se, vel, vel. Dette blir nok en fin og hyggelig kveld. Gjett hva jeg skal overraske kona mitt i jul. 50.000 kroner ekte persianer. Og ikke søle saus, og spruter brusen rundt omkring. Mamma, får jeg lov? Mamma, får jeg lov? Her får jeg mamma være litt gen nå. Mamma, får jeg lov?